heter Iver Felsberg. I dag er jeg på tur for Elefun. Jeg har fått med meg FPV-system jeg skal teste ut. Det kommer til å bli heftig, så bli med på det. I dag så har jeg med meg et DJI-system ut på tur. Vi skal fly litt FPV-drone i dag. Dette systemet består av drone, briller og kontroller. Dette er DJI-systemet, som er meget enkelt å bruke og koble opp. Det eneste du gjør er å aktivere komponentene hver for seg, så kobler du dette sammen. Når dette kobler sammen, da, så vil du se da kameraet og sitte på drona gjennom brillene. Likevel må det konfigureres gjennom Betaflight, som er et dataprogram. Jeg har skrevet en guide som forklarer deg alt, samt linker til alt om du skulle ønske noe mer utstyr eller ekstrautstyr. Så når du er ute på tur, så er det da koble på batteri på drona, koble på batteri på brillene og skru på kontrolleren. Etter noen sekunder så er det good to go. Da kan du fly i vei og kose deg og ha det gøy. På tur i dag så har jeg med meg to droner. En såkalt freestyle-drone. Den kan du fly rundt og flippe med og ta looper og... beskyttelse rundt. Den kan du krasje litt mer med, men den går veldig mye saktere. Den er fin for å du skal fly inne eller mellom ting. For eksempel her i skogen så er den veldig fin. Du kan fly mellom trærne og på grunn av den beskyttelsen som sitter rundt så kan du da ikke være så redd for å krasje da, drona. Så vil ikke ha de samme konsekvensene som hvis du krasjer denne drona da, hvor du sannsynligvis vil knekke noen propeller. Oh shit. Kan du bytte ut deler, låte sammen, så du trenger ikke å starte helt på nytt med å altså kjøpe en ny drone. Dronene kommer i 4S og 6S, altså 4 celler eller 6 celler på batteriene. Jeg har valgt å gå for 6S på begge dronene. Det gir meg da litt mer tid til å fly og litt mer trøkk om jeg trenger det og gasser på litt ekstra. Kameraet som sitter oppå er den mest utsatte delen på dronene, så her lønner det seg å ha en beskyttelse rundt. Her har jeg en liten sånn 3D-printet gummisak som jeg har festet rundt linsa, og et beskyttelsesglass som ligger oppå selve linsa. Så hvis du krasjer en stein, så forhåpentligvis knuser du ikke glasset på GoPro. For å bli en god pilot, så må du da øve mye, helst i starte en simulator, og det krever mange timer øving før du drar ut og flyr. Da er sannsynligheten mindre for å krasje og miste dronene eller ødelegge noe utstyret. Disse dronene, om du velger det DJI-oppsettet jeg har her, så kommer da disse dronene med en DJI Air Unit som har da et kamera. Det er det kameraet du ser gjennom, men det kameraet gjør også videoopptak. Så du kan få HD-bilder, men om du ønsker enda bedre videokvalitet, så anbefaler jeg å sette på en GoPro på toppen her, og da får du fine 4K-bilder, om du ønsker det. Om du ønsker å starte med FPV-drone, har jeg skrevet en enkel guide som viser alle stegene, og linker til Elefun, som har gode pakker. Elefun er også utrolig flinke på å hjelpe til, så hvis du har noen spørsmål, så er det jo enten sende melding til meg, hvis jeg kan svare, eller da så kan gutta på Elefun, de kan svare på alt du trenger å vite rundt hele systemet egentlig. Nå skal jeg ta med utstyret til et juv her i nærheten, og så skal vi teste det, så får vi se hvordan det blir.